I denne videoen så skal vi se nærmere på hvordan du kan fremstå mest mulig troverdig i en muntlig presentasjon. I retorikken kalles dette for en appellform som heter etos. Altså, prinsippet er det at hvis du klarer å fremstå som troverdig, er det større sjanse for at publikum vil høre etter på budskapet du har å formidle, og til slutt forandre mening eller følge det du har å si. Et godt førsteinntrykk kan være veldig smart. Et godt smil og et fast blikk mot publikum. Da har du skapt en kontakt med det samme. Vi skal bruke et eksempel, og det eksempelet er en muntlig presentasjon om livreddende førstehjelp. Det er viktig å vite virkelig godt hva emnet dreier seg om. Hvis du begynner å si «Jeg skal ha en presentasjon om lungeredning og stabilt sideleie og sånn», da mister du troverdighet med en gang. Gå heller rett på sak og si for eksempel «Livreddende førstehjelp er den første hjelpen du gir andre ved akutt skade eller sykdom». Det er viktig å vise at dette emnet er noe som virkelig betyr noe for deg. Det kan du for eksempel vise med at du har egne erfaringer. Du har for eksempel vært på førstehjelpskurs. Eller du kan fortelle om en situasjon der du skulle ønske, som du kom opp i da, der du skulle ønske at du hadde mer kunnskap om dette emnet, og derfor har du nå tatt tak i dette. Det er også kjempeviktig å kunne uttale begreper og navn korrekt og tydelig. Det kan også være lurt å sette disse viktigste begrepene opp på PowerPoint-presentasjonen din. Men hvis det er noe du synes er vanskelig å uttale, så er det veldig viktig å øve på det på forhånd. Det er ingen som liker å bli omtalt med feil navn. Og hvis du sier ulike begreper på feil måte, sånn at det plutselig betyr noe annet, så kan dette virke forstyrrende for den som hører på. Så er det veldig viktig å øve godt på manus på forhånd. Når man står og leser opp manus, så kan det bli veldig kjedelig for den som hører på. For man får ikke den kontakten. Det er vanskelig å bruke egne ord. Og da kan man også tvile på om den personen som står og snakker kan dette emnet på ordentlig, eller om det bare er en tekst som man skal fremføre. Hvis du trenger et stikkord med deg, så skriv det helst i stikkord, ikke i lange setninger. Jeg har vært med mange presentasjoner der det har blitt rot i papirene, og man kanskje blir stresset fordi at ting ligger i feil rekkefølge. Da anbefaler jeg deg, og hvis du har opplevd det, så anbefaler jeg deg å bruke en veldig smart funksjon i PowerPoint. Du går inn på lysbildefremvisning og presentasjonsvisning, og her ser du på høyre side dette området her med svart. Der kan du legge inn dine egne notater hvis du trenger noe i tillegg til det som ble vist på PowerPointen. Denne funksjonen er også veldig fin fordi at du får opp neste lysbilde, og da kan hjernen din forberede seg mentalt til hva som kommer videre hvis du har glemt det. Det er også lurt å være forberedt på spørsmål fra publikum. Hvis du kan svare på det publikum lurer på etter de har hørt presentasjonen, så viser du at du kan mer enn bare manus, og det øker troverdigheten din. Du kan jo også komme dem litt i forkjøpet med å invitere dem til å stille spørsmål. For eksempel i begynnelsen av presentasjonen din, så kan du si på slutten vil det bli mulighet til å stille meg spørsmål. Så skriv dine gjerne ned underveis, så du ikke glemmer dem. Til slutt så vil jeg også nevne troverdige kilder. Det er utrolig, utrolig viktig å ha gode kilder. Hvis du bruker bilder, så kan du skrive kilden under
hele lenkeadressen med opphavsrett under. Og på slutten så bør du også vise kildene du har brukt, sånn som her. Og da holder det ikke med bare første del av lenken. Ta med hele lenken som viser til den konkrete artikkel inn på den nettsiden du har brukt. Skriv også hvilken dato du var inne og leste dette sist.